vil. Radio NRK.no. Hvis nordmenn byttet ut noen fylleturer med for eksempel ecstasy eller psykedelika, så vil det være positivt for folkehelsen. Det skriver forsker og psykolog Pål Ørjan Johansen, som mener at norsk ruspolitikk tar flere liv enn de narkotiske stoffene. Pål Ørjan Johansen, først må jeg spørre deg, mener du virkelig det? Det er internasjonal enighet om at alkohol er mer farlig enn så å si alle de andre rusmidlene. Å forflytte noe av den rusbruken over til de andre mindre skadelige rusmidlene kan ha en positiv effekt på folkehelsa, ja. I artiklen så sier du også at du vet ikke om du skal le eller gråte over Mina Gerhardsen, som hevder at dagens ruspolitikk faktisk virker. Er det så latterlig å hevde at dagens ruspolitikk virker? Ja, både på et nasjonalt og et internasjonalt plan så er det flere og flere fagfolk som sier at dagens ruspolitikk dreper og dreper mange. FN sin special reporter på helse, han sier også i 2010 at det er flere som dør av dagens ruspolitikk enn av dagens forbudspolitikk og kriminalisering enn av rusmidler i seg selv. Det destabiliserer store deler av flere regioner i verden. Norge ligger på toppen i dødsfall, både på heroin og også på bruk av falske ecstasy-tabletter. Da blir det uredelig, og det blir å bruke selektiv statistikk og si at på en måte tromferende si at norske ungdommer bruker lite cannabis sammenlignet med andre land. Når cannabis er det minst skadelige, altså blant de mindre skadelige rusmidlene vi har. Men tror du at dødstallene for ecstasy og heroin kommer til å gå ned hvis man legaliserer det da? Det er så å si ingen dødsfall fra MDMA. Som er? MDMA er ecstasy, altså det er virkestoffet i ecstasy. Men det derimot så er det veldig mange dødsfall i Norge fra falske MDMA-tabletter på grunn av at produksjon og omsetning er kriminell. Altså er overlatt til organisert kriminalitet. Sånn at hvis vi hadde fått det ekte stoffet, så ville du synes at jeg heller burde gå og ta meg en tablett enn et glass rødvin? Når det gjelder i forhold til risiko for å bli avhengig, risiko for å dø, risiko for å gjøre impulsive handlinger, vold og aggresjon, så vil det være mindre farlig å bruke MDMA enn alkohol. Også når det gjelder fare for hjerneskade og indre organer, leverskader, altså i hele tatt. Mina Gerhardsen, du er generalsekretær i Actis, som er rusfeltets samarbeidsorgan. Hvis alt dette er riktig, så burde man jo forby alkoholsalg og legalisere det andre. Ja, nå leser nok vi litt ulike forskningsrapporter og forstår dem på litt ulike vis, men det jeg har lyst til å si er at målet for norsk narkotikapolitikk er jo at færrest mulig prøver, færrest mulig bruker. Og vi ser at norsk ungdom både prøver og bruker mindre enn i alle de landene jeg tror jeg sammenligner oss med. Altså, vi ligger lavest i Europa. Det betyr jo at vi gjør noe som er riktig. Jeg tror, eller faktisk, som jeg representerer, tror at forbudet er en av de tingene som hjelper for det, sammen med forebygging. Og det å se for seg at man skal legalisere, sånn som sidemannen min forestår, betyr jo ikke at du får narkotika i stedet for alkohol, du får det som et tillegg. Vi mener at rusmisbruk og rusbruk i Norge er så høyt, det er målet å få det ned, det er store samfunnskostnader, det er store velkostnader, og det å si at fordi et giftig stoff er mindre eller mer farlig enn et giftig stoff, skal vi tillate det, det gir ikke mening. Hvis det legaliseres, så vil det bli mer rusbruk. Men er du enig i de forskningsrapportene som du har lest, støtter det han sier om at for eksempel ecstasy er mindre helseskadelig for den fysiske helsa og mindre vanedannende enn alkohol? Alkohol har stort skadepotensial, og det er en grunn til at vi har veldig mange tiltak for å prøve å redusere bruken av det. Så er alkohol tillatt i Norge fordi vi har en kulturhistorie med det, så det er veldig vanskelig å sammenligne de stoffene. Men det at det finnes et giftstoff til, eller et annet stoff som er skadelig, det er jo ikke noe argument for å legalisere det også. Vi har store nok problemer som vi har med alkohol.
Og da tenke at det blir bedre hvis vi får enda flere stoffer. Jeg oppfatter Johnsen ditt tegn at vi skal legalisere alt, altså hele spekteret av narkotika. Jeg kan ikke se at det vil bedre russituasjonen i Norge, at vi får mindre rusmisbruk av den. Er det det du vil? Legalisere alt? Nei, vårt poeng var at at målet skal være at færrest mulig bruker. Det er, målet bør være at det skal være minst mulig skade. Det er de færreste som er for å innføre en totalforbudspolitikk, en nullvisjonstankegang, som Gerhardsen er talsmann for innenfor alkoholfeltet. Og det er en grunn til det. Og det er at vi har forsøkt med forbudspolitikk innenfor alkohol. Og det virka ikke. Det førte et kriminellt marked, en oppblåsning av et kriminellt marked, og det er det vi har. Det er ikke sånn at vi ikke har rusmidler tilgjengelig i dag. Altså, det er åpne russcener i Norge. Altså, vi har salg av cannabis. Vi har salg av heroin. Det er ikke sånn at det her er forutsigbart. Vi praktiserer en kriminell omsetning. 50% av altså inntektene til organisert kriminalitet internasjonalt kommer fra omsetning, narkotikaomsetning. Jeg mener at Actis er med, altså uten å ville det selvfølgelig, med på å la disse organiserte kriminelle tjene penger fordi vi har en forbudslinje? Ja, hun bidrar, altså den politikken bidrar til å destabilisere store deler av verden. Det har ikke vist seg, altså siden, nå har vi ca. 100 år, har vi hatt en internasjonal kontrollpolitikk med kriminalisering, altså fra 1909, altså så i 2009 så hadde vi en 100 år dokumentasjon på et sosialt eksperiment med en forbudspolitikk. Der er det ikke dokumentert at en kriminalisering fører til redusert bruk. Men det er på en måte deres ansvar også at de store narkotikakartellene lever da? Nå hadde vi jo mafia og internasjonal kriminalitet før det ble noen store narkotikamarkeder, og vi ser jo at de lever av veldig mye annet også enn narkotika. Narkotika er viktig, men italienske mafian lever av søppel. Meksikanske har noe jernmalm som er viktig. Først og fremst er det en struktur. Så det, hvis man skal bekjempe internasjonal kriminalitet, og det mener jeg er veldig viktig at man gjør, så er det å gå på kriminaliteten, ikke å fjerne forbudene. Da endrer vi bare statistikken, ikke problemet. Så det å skulle føre til mer tilgjengelig narkotika enn Norge for å ta kriminelle internasjonale bander, det blir en litt merkelig øvelse. Og så vil jeg tilbake til det du snakket om i sted, at du vil ikke ha ned bruken, du vil ha ned skadeomfanget. Det er en veldig nær sammenheng mellom bruk og skade, det ser vi på alkohol, at økt bruk gir økt rusmisbruk. Det går utover enkeltpersoner som bruker, men det går også utover tredjepart, og vi har et ansvar også for den måten rusbruk påvirker andre. Og det er ingenting som tilsier at legalisering av narkotika vil få ned rusbruket på noe vis. Det vil komme oppå det vi allerede har. Det betyr økt rusbruk, økt rusmisbruk og dermed mer skade. Jeg tror bare vi må slå fast at det ligger ikke an til at det blir noen legalisering av narkotika i den aller nærmeste fremtid på Ørjan Johansen. Nå er det sånn at Obama har nylig uttalt at en regulering av rusmidler er et helt legitimt tema. Det er i FN så skal nå se på internasjonal, revidere internasjonal narkotikapolitikk, og det er flere og flere som tar til orde for at den ruspolitikken med totalforbud som vi har hatt er en humanitær katastrofe og har feilet. Den har ikke hjulpet på å holde forbruket ned. Den forbudslinja som Gerhardsen som Gerhardsen er talsmann for, den fungerer ikke på å redusere tilgjengelighet. Det poenget har du gjort tidligere. Jeg tror likevel jeg fastslår at det er ikke aktuelt denne uka å legalisere all narkotika i Norge. Tusen takk for at dere kom. Takk til Mina Gerhardsen, takk til Pål Ørjan Johansen. Det er i dag